gjette hvem jeg sendte den til. Fucking My Story! Oh my god! Ikke nok med at jeg står der i håndkle, men så skriver jeg også på hele fucking følgebasen min at det er lenge siden jeg har fått meg noe ut i helvete. Ikke så mye, André! Hvordan skal vi sette dere? Jeg orker faen ikke å ha så mye dritt her, ja. Sånn, kanskje. Ja, nå er det lenge siden dere har sett meg uten vipper. Jeg har tullet med dere hele veien. Jeg er ikke en jente. Jeg heter egentlig Ken Roger. Nå så er klokken er 14:30. Det er 28. juni i dag, og faren min har bursdag i dag. Gratulerer med dagen, pappa. Vet du, smygtitt på videoene mine, selv om du sier du ikke gjør det. Og det har offisielt gått en uke siden jeg lastet opp siste video. Det kommer en video som jeg skal spille inn tidlig neste uke, eller nå på søndag, hvor jeg forklarer litt situasjonen og hva som skjer i livet mitt akkurat nå. Men det trenger vi ikke ta nå, det kan vi ta i neste video. Nå har dere kommet for å le, og da skal vi faen meg le. Jeg spurte om dere kunne lage memes av meg, fordi det er en ting som veldig mange store YouTuber gjør. De har såpass mange følgere at de kan få masse memes av seg selv på en time. Jeg tror jeg har fått kanskje sånn 50 stykker, og jeg har spurt to ganger. Jeg bare skjønner ikke uansett mood, uansett hvor deprimert jeg er. Med en gang jeg setter opp til kameraet her, så blir jeg gal i hodet. Når håret er flokete, og du tenker, tar det i morgen. Ja, det er jo noe som kanskje mange forbinder meg med, flokete hår. Skjønner det. Nelly K. Memes, jeg liker at dere har liksom watermarked those photos. Når det er klassebildet, og du føler deg fin. Hva mener du med det? Jeg er alltid fin! Jeg vet jeg ser ut som en gutt uten vipper, men don't judge me! Åh, jeg liker at du står på trendersk. Når mamma spør om jeg jobber med eksamen når jeg egentlig ser på YouTube, can't relate, fordi den tiden jeg hadde eksamen, så hadde jeg min egen skolepese. Det hadde jeg kanskje. Kanskje jeg kan relate litt da, i hvert fall. Men ja, man ser jo litt uskyldig ut på det bildet, kan man si. Når du og venninna di kjøper matchende genser, men hun kler den bedre enn deg. For dere som ikke vet hvor det bildet her er fra, så hadde jeg og tre andre, et program på Dplay, hvor vi var live og hadde masse greier, kule greier. D-Way heter det, og det var en kjempemorsom periode av mitt liv. Der skulle vi lage julegensere, vi hadde konkurranse, jeg og Bea, og helt ærlig, mine var finere. Jeg vant til med konkurransen, så disse facene her skulle blitt switchet på, for å si det sånn. Når du spiser maten først, og så ser du at den har gått ut på dataen. Ew! Når venninna di vil være med. Åh, shit, det her er fra en sykt gammel video med Camilla. Når det er tomt for cola. Når du står i en trang heis og prøver å ta en selfie. Oi, jeg redigerer aldri kroppen min. Hva? Det gjør jeg faktisk ikke, jeg har aldri... Ok, kanskje jeg gjorde det for sånn... At jeg drev med blogg helt i starten da jeg var sånn 16 år. Men jeg er faktisk en av de YouTuberne som ikke redigerer kroppen. Ikke det at... Kanskje ikke det er så veldig mange i Norge som redigerer kroppen sin. Så jeg vet ikke om dette var et stikk til at... Åh, jeg ser at du redigerer kroppen din! Så, men jeg gjør faktisk ikke det altså, helt ærlig. I promise you guys! Dere vet hva slags type person jeg er. Ser jeg ut som en person som redigerer kroppen sin? Det er en møll her inne jeg blir... Når du sjekker rumpa etter 10 squats, og den er fortsatt like slapp. Jeg er jo alltid sånn, når jeg kommer hjem liksom fra treningen, og så har jeg dusjet, og så går jeg på rommet, og så ser jeg meg selv i speil, og så er det litt sånn... Ja. Når du sjekker om du har fått sixpack etter trening. Sixpacket kommer jo ikke så fort da, dessverre. Bildet jeg sender til crusher versus venner, hva mener du? Jeg er jo like flawless på begge bildene. Når Nelly ikke har lagt video på 2 dager. Wow, så kom jeg her en fuckings uke senere. Når en fyr vil ha kontakt med deg, men du bare, åh, hele. Vet du hva, sånn er jeg. Jeg er så kjempeteit, fordi i enkelte perioder så har jeg så lyst på en kjæreste, og i andre perioder så har jeg ikke lyst på en kjæreste i det hele tatt. Og så i de periodene hvor jeg har lyst på en kjæreste, så kan det være en fyr som er så snill og hyggelig og lala. Og så bare sånn, nei. Så vil ikke jeg likevel. Jeg bare leter etter sånne feil som gjør at jeg ikke føler meg tiltrukket lenger. Er jeg den eneste som er sånn, helt ærlig? Når vennegjengen prøver å ta et normalt gruppebilde. Dette er litt gøy, det bildet her. Vi var på en fest, og så var det en gruppechat. Av og til så blir jeg invitert til sånne gruppechatter med mine sånne fanpages på Instagram. Av og til så pleier jeg å godta, og så kommer jeg der, og så begynner jeg å kødde, og det synes de er veldig gøy. Faen! Jævla... Møll...
Det orker ikke jeg. Og i den gruppechatten så var det også da fanbrukere av både Sara og Agnete. Og da tenkte jeg sånn, ok, la oss kødde. Og så tok jeg det bildet her. Og det ble repostet til helvete, og de syntes jo det var skikkelig gøy. Så det var moro. Når du sender snap til noen, og det står åpnet 4 minutter siden. Altså, egentlig så har ikke jeg så veldig imot det her, bortsett fra hvis det er til en spesifikk fyr som jeg har veldig lyst til å snakke med, da blir det sånn, åh, faen. Når venninna di sier noe juicy om en person, og den personen står bak henne. Har skjedd, er veldig mange ganger at jeg, hvis jeg skal snakke om en person til en annen person, så sier jeg den tingen, og så i det jeg sier det så kommer jeg på sånn, oi, fuck, personen er i nærheten, og så må jeg snu om hele historien. Har skjedd. Når du ikke finner nudlene dine, men du begynner å lure på om du la dem på hodet. Er det fordi at håret mitt ser som nudler? Er det det du mente? Fordi håret mitt så ikke ut som nudler. Nudler er ikke så tjukke. Når du blir avvist av den kjekkeste duden på byen, kan ikke relatere til den. Når Netflix laster, og du bare gir opp livet fullstendig noen minutter, yes! Det er liksom i stadier hvor du gjør ting, og du på en måte, det er kun det du skal gjøre, og du har ikke forberedt noe annet du skal gjøre. Og det er liksom sånn, når Netflix loader, eller når en ny episode begynner, eller liksom når det går i svart, og så kommer neste scene, så er det sånn, så blir du sånn, hva skal jeg gjøre nå, skjønner jeg mener? På byen, han var jo kjekk. 10 minutter senere gjør han noe voldsomt kleint, også meg. Liksom begynne å snakke med den kjekke gutten, og så bestiller han en sider på byen, altså. Når noen svarer på snappen din, men du husker ikke hva de sendte. Det også er en veldig typisk greie meg, fordi at typisk greie meg, det er en typisk greie med meg. For at en ting som er veldig typisk meg er, på grunn av ADHD'en, så er jeg veldig sånn som på en måte begynner på en ting, og så skal jeg fullføre den tingen, men så kommer det noe i veien som gjør at jeg, og så begynner jeg å tenke på det i stedet, og så glemmer jeg det jeg egentlig skulle gjøre. Ja, det er veldig typisk mange. Så det er mange ganger jeg må si sånn, hva er det du skrev? Når han har liten pikk, men du har ikke noe bedre. When he pull it out and do it in your face. Herregud, det er jo definitivt mine følgere da. Det er jo vel. Når du finner ut at du har blødd igjennom. Forrige videoen min, når jeg var hos Frissa. Jeg skulle på et eller annet møte eller noe. Husker dere jeg sa det? Jeg sa det i hvert fall i videoen. Tror du faen ikke jeg hadde blødd igjennom? Ikke hos frisøren, men det var liksom, i det jeg gikk ut av frisøren, så bare ran. Ja, det er jo ikke gøy da. Venn, blir du med ut og finne på noe? Deg. Skulle gjerne, men har så mye å gjøre. Også deg. Hva mener du? Det å spise er ganske viktig. Husk å spise and stay hydrated, kids. Når du ser kjentfolk på butikken og gjør alt du kan for å gli inn i mengden så de ikke ser deg. Og snu hodet vekk. Altså, hvis du bare snur hodet vekk, så føler du at personen ikke ser deg, men det gjør du jo. Meg. Jeg er så ferdig med han, skal aldri snakke med han igjen. Han. Hei, baby, kan jeg komme over en tur? Meg. Det der er så jævlig true. Neida. Det er faktisk ikke det. Eller... Når du angrer på at du sa ja til å bli med på fest, der du er den eneste som ikke drikker. Jeg vet ikke hvorfor Markus var så sur på bildet der. Det kunne blitt så fint, altså bare. Når crushet ditt skal kysse deg, men han stopper rett før, fordi han egentlig synes du er ekkel, så du må presse frem leppene. Hallo, hvor lite tror dere får meg egentlig? Det er bare... Er jeg så jævlig gross? Oh, yes. Gotta let them curse, babe. Når venninna di står og forteller foreldrene dine om hvor drita du ble på byen dagen før. Åh, Gud. Det der har faktisk aldri skjedd. Når feil sang kommer på mens du er i dusjen. What the fuck, her? Hvor kom den fra? Jeg setter alltid på en spilleliste. Hva er rutta, dere? Sett på en spilleliste hvor dere kan alle sangene. Trying to get into besties panties, like... Oi, Isabel, you are a little pig. I wish you were gay. Ja, det var... Jeg vet ikke hvorfor hun stod sånn og holdt meg på magen. Det, ja. Når noen sier du har en bus i nesa, og du har drukket litt. Ja, dere er jo ganske flinke da, på å påpeke at du har en bus i nesa på siste story. Jeg kunne ikke brydd meg mindre. Når det er litt for mye vind å håndtere, men det er litt gøy, eller du later som det er gøy, en gjør alt for det perfekte Instagram-bildet. Altså, det skulle vært en flue på veggen når jeg tok de bildene der. Jeg hadde på et filter jeg synes var fint, og så satt jeg ved siden av lampa min som jeg har på gulvet, så satt jeg sånn. Og så ble det jo sånn da. Når du egentlig skal gjøre lekser, men du ser på porno, og så kommer mammaen din inn. Hvem er det som ser på porno med klær på? I wonder. When you realize there is no milk. Dette er tatt fra en video hvor jeg var på Post Malone-konsert, holdt jeg på å si. Jeg var på festivalen med Post Malone, og jeg grein og grein og grein og grein og grein. Det var en av de fineste øyeblikkene, mest triste i hele mitt liv. Veldig emosjonell var jeg der. Men ja, jeg er jo også sånn når jeg ikke har melk, men da går jeg bare og kjøper en ny. Når en gutt kommer bort til deg, og du skjønner ingenting. Hallo! These things does happen! Når du sier du er opptatt i kveld til vennengjengen din.
These things does happen. Når du innser først nå at en one night stand gikk til helvete. These things does. Og da er jeg glad jeg våkner opp alene. Watching your life falling apart like. Og can relate. Normal hårfarge, rødt hår, Nelly. Hva? Hallois. Hva mener du? Meg før jeg skal til byen, meg når jeg kommer hjem fra byen. Oh my god, for et gammelt bilde. Oi, oi. Nå skal jeg trene. Altså det verste er at jeg tar disse vårene til trening. Det må jeg slutte med. Det er alltid fordi jeg er så treig, og jeg er så sent ute, og det er derfor jeg gjør det. Mondays, Nelly, just leave me live here some years first. Live. Live. Just let me live! Men ja, det der hadde jo, det så jo litt deilig ut. Ligge der inne i en taco. Når Nelly prøver å sove. Leo, Leo, Leo. For dere som ikke vet det, så hadde jeg sinnssykt stor crush på en fyr som heter Leo som var på Paradise Hotel for sånn et år siden eller noe. Det er den ene, en av to av sesongene jeg har sett ever av Paradise Hotel, og jeg må begynne å se det, for det er så mye deilige gutter med. Det verste er jo at jeg prøvde meg å bitte litt på Leo på Findings i fjor, og var veldig full, og han gikk. Når noen skriver Nelly. Det er faktisk ganske mange som skriver navnet mitt med Y, og det er helt fair, så lenge du ikke er venn av meg, da går det bra. Når noen sender snap til feil person. Oh my god, jeg må fortelle dere noe sykt. Det var for 2 år siden, så holdt jeg på med en fyr. Jeg var så betatt av denne fyren her da, og han var ikke i Oslo på veldig lang tid, så jeg gikk jo ikke og hooka med noen andre fyrer. Så skulle han komme til Oslo, og så skrev jeg sånn, ja, det blir koselig å se deg igjen. Det er lenge siden jeg har vært intim med en fyr nå, eller et eller annet sånn. Gjett hvem jeg sendte den til. Fucking my story! Oh my god! Ikke nok med at jeg står der i håndkle og sånn, men så skriver jeg også for hele fuckings følgebasen min at det er lenge siden jeg har fått meg noe ut i helvete. Uff, og den lå jo ute i en halvtime eller noe. Det var jo så jævlig mange screens. Oh my god! Oi, vet du hva? Denne her har jeg fått flere ganger. Ser jeg ut som Sid på det bildet? Gjør jeg kanskje det? Jeg synes det er litt sånn rar vinkel, fordi jeg har øynene mine faktisk ganske nærme hverandre, så jeg skjønner ikke helt hvorfor det der. Ja, men Sid er jo søt, han. How to catch Nelly, Post Malone, chili cheese og cola. Det er faen meg så close som det går an å få det. Vet du hva, folkens? Det er det jeg hadde for denne videoen her. Om noen dager så kommer det en liten forklaring på ting. Jeg har fått høre nå i det siste at jeg er veldig lite personlig for tiden, og det kan jeg holde med om, men jeg forstår det, og derfor så kommer det til å komme en liten video hvor jeg er litt personlig, og hvor jeg forteller ting for dere, som jeg egentlig har ventet på å snakke med dere veldig lenge om. Så jeg håper at dere tar imot den videoen med åpne armer. Men jeg håper i hvert fall at dere likte denne videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Redhead Nelly er tilbake. Tusen hjertelig takk for alle positive tilbakemeldinger jeg har fått angående håret mitt. Det er kjempegøy. Så ja, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Så snakkes vi i neste video. Ha det!